denne videoen så skal jeg sjekke ut Norges billigste leilighet og sammenligne den med Norges dyreste leilighet. Det billigste ligger på Rema og koster kun 350 000 kroner. Mens den dyreste, den der oppe og koster hele 85 millioner kroner. Men først så skal vi sjekke ut den billigste leiligheten, så la oss komme oss ut av penklærne. Det er riktig at dette er den aller billigste leiligheten du kan få tak i Norge. Ja, det er det. Ok, da går vi inn og ser. Her har vi en liten gang. Og det er faktisk en dusj der. Du får et solid bad faktisk for deg selv i Norges billigste leilighet. Men det er ikke kødd når jeg sier at du kan faktisk dusje, være på dass og vaske hendene samtidig. Men hvor er dusjhodet? Det er bare de her du skrur på. Så er det ikke akkurat mye dorull her. Har det du trenger, du har det basics. Og nå må vi få sjekket ut resten av leiligheten. Oi, ok, det her overrasket meg faktisk kraftig, det er ikke tull engang. Her har vi da noen ovnplater. De tror jeg gikk ut av produksjon på 1700-tallet. Der har vi kjøleskapet, vet du. Det lukta kanskje ikke sånn veldig godt, men... Fem skuffer. Det gikk mye kjappere enn jeg trodde. Wow, nå er det ikke akkurat seng her da, men du kan ha en seng her. Klærne dine her, voldsomt art det, det skal sies av badstue. Her har vi da utsikten til leiligheten. Det blir veldig spennende å sammenligne den med utsikten til den dyreste leiligheten i Norge. Men jeg vil si det var koselig. Den er 16 kvadratmeter. Og i Oslo så må du forvente å bla opp rundt et par millioner for å få den størrelsen av en leilighet som det her. Men siden jeg er to timer utenfor Oslo, så trenger du ikke å betale mer enn 350 000 kroner. Når du skal kjøpe en eiendom, så er det interessant å vite hvor mye er det du må betale for én kvadratmeter, altså én ganger én meter. Det var faktisk større enn det jeg trodde, og da 350 000 kroner delt på 16 kvadratmeter, det er så vidt under 22 000 kroner per kvadratmeter. Så blir det veldig spennende å sammenligne den mot Norges dyreste leilighet. Hvor mye er det du egentlig må betale for en kvadratmeter når du øpper til den aller dyreste? Nå er jeg rett ved Norges dyreste leilighet. Vi går forbi The Thief, et av de mest eksklusive hotellene i Norge. Jeg har fått meg penklæra, og jeg er klar for å se hvor fin leiligheten er i forhold til den billigste i Norge. Kan du bekrefte at dette her er Norges aller dyreste leilighet? Det kan jeg. Ok, la oss ta en titt. Her har vi gangen her, og i heite det er god plass! Herregud! Den sittekroken der, bedre utsikt enn det vi så på Rena. Og så fine malerier, fine vegger. Holy damn! De sitteplassene her, altså du må faktisk ha hele slekta på besøk for å fylle opp de plassene her. Det er en sofa her som ser ut som en søren av seng. Altså, bare det her er jo 10 ganger større enn søren av leiligheten på Rena, og der er stua. Og dette er bare for ren pynt. Altså, dette er like stor plass som det var skapplass på Rena. Og dette er bare en grei del av leiligheten. Det er fortsatt mye igjen. Å, herregud, det er mye plass. Se på det vakre kjøkkenet her, da. Dette er drøyt at det går an å leve sånn her. Så er det 1, 2, 3 ovner. I tillegg til noen kaffemaskin. Da kan du stappe inn 30-40 flasker. Gigantisk kjøleskap. Dette er next level greier, ass. Bare den bordplata her koster sikkert 100 000. Det blir større og større, det er det ikke til å tro. Tverger var nettopp en veranda der, og jeg ser en veranda til her. 2, 4, 6, 12 sitteplasser. Nå har jeg teipet opp 1 kvadratmeter i Norges dyreste leilighet. Og som dere kanskje husker, så kostet 1 kvadratmeter 22 000 kroner i Norges billigste leilighet. Men siden denne leiligheten her er 305 kvadratmeter og koster 85 millioner kroner, så må du da dele 85 millioner kroner på 305 kvadratmeter. Det er 278 000 kroner per kvadratmeter. Nå har jeg lagt til en kvart kvadratmeter, så nå har vi en og en kvart, og det er akkurat like dyrt som Norges billigste leilighet. Fy fader, ass. Altså, det her er jo helt spinnvilt. Hvis det er for kaldt, så setter du deg ned her i varmen i stedet for, og så får du allikevel like god utsikt. Her kunne jeg sovne. Du har den fine kroken her med den utsikten. Men hvis du av en eller annen grunn blir lei av denne skitkroken, så kan du bare gå 2 meter til. Så har du den kroken her med det fine maleriet, samme fine utsikt. Du kommer ikke til å slite med å finne en sitteplass. Det er veldig sånn åpen leilighet, masse plass over hele. Er det mulig? Det var nettopp en veranda der borte. Og så har vi søren med en veranda til. Sjekket ut stua, kjøkkenet, verandaen ned. Og nå skal vi rykke oss inn mot rommene.
Enda kjøkken, kødder du meg, eller? Det er kjøkken der! Ok, det der er jo komisk. Det her er jo leiligheten på Rema i leiligheten på Sjuholmen. Så klart, fint maleri her, god plass i gangen. Så bare det soverommet, da. Er det mulig? Jeg vet ikke om dette er en master bedroom engang. Det er så lite sitteplasser ellers i leiligheten, så hvorfor ikke bare få en liten sittekrok her også på soverommet? Du får utsikt i alle kanter, virker det sånn, i den leiligheten her. Jeg synes den er skummelt å se ned. Jeg har ikke sett en seng være så høyt oppe engang. Dette må være master bedroom. Her har vi to ordentlige stoler, enda flere puter. Å, herregud! Den klesgarderoben. Altså, fy søren hvor vi bare henger opp klærne. Der har vi garderoben, og her har vi et rom til. Ikke lite bad heller, da. Så du kan dusje her, og så kan du fylle opp badekarret. Faktisk bare hoppe i badekarret. Rett og slett et eget rom. Når du er på dass, da er det privat. Nå har vi sjekket ut et par soverom der borte. Her, fin TV-skjerm til den sofasengen, eller hva enn det greiene der er. Og nå har vi et rom her til venstre. Der har vi The Office, ja. Dette var nydelig. Fine pulter, altså da bøker over hele. Dette er grublerommet, rett og slett. Hvis jeg eier det rommet her, så hadde det vært for å gruble ut YouTube-ideer. Hvilken video er den neste? Da har du den sinnssyke utsikten opp mot Holmenkollen. Og så hvis du er så sliten etter å ha jobbet i 6 timer på det kontoret her, du orker ikke å gå 40 meter bort til soverommet ditt, så bare passer du ut på den sofaen her. Så har vi enda et rom her i enden, nærme kontoret. Ok, ikke sant, ja. Enda et soverom med 18 puter. Fy søren så mye skapplass. Og så du har 4 av de her. Alt mulig rart som du har lyst til å spare på. For meg så ser den veldig, veldig kort ut. Men greit, putene tar så mye plass. Det skal også bli sagt. Den sengegavlen her er søren meg like høy som meg. Er det mulig? Ikke sant, ja. Det var ikke bad, nei. Det var enda en klesgarderobe. Dette er da et av 3 walk-in closet som du har i denne leiligheten. Veldig stor kontrast til plassen du hadde i leiligheten på Rema. Så plass burde ikke være et problem. Om det er et problem, så har du et problem. Der har vi badet, og dette ser ut som en sånn luksushotellbad. To søren med dusjer. Se på toppen av dusjen der. Altså, det der, jeg har aldri sett det der før. Som en dusj. 5-6 knapper her. Altså, du trenger en pokkers doktorgrad for å forstå hvordan du skal skru på den her. Nå som er muligheten til å være i Norges dyreste leilighet, så har jeg veldig lyst til å vise den til søstra mi, som står nå utenfor døra. Jeg er veldig spent på å se reaksjonen hennes. Bare vent til du får se resten av plassen. Å, herregud, for en utsikt. Du får kun lov til å se resten av leiligheten på et kompromiss. Du skal gjette hvor stor er leiligheten. Du kan være 50 kvadratmeter over, eller 50 under. Hvis du bommer, så skal du isbade. Altså, det er islag oppå vannet. Hvis du har rett, da, så er det jeg som har isbadet. Da er det bare å begynne. Jeg snøbada når det var pepperkakehus-challenge. Så jeg skal ikke isbade nå. Det føles ikke ut som vi er i Oslo engang. Det er så sjukt. Det var så kul stue. Jeg tror vi kan overvise mamma og pappa om å skaffe det her, eller? Om du velter den der, så har du gjeld resten av livet. Ja, det var nett i det jeg tenkte. 100%. Oi, det var kul seng! Ja. What? Tenk å ha den da, på rommet sitt. Herregud, tenk så mye. Åh, hvor fett. Jeg har ikke åpnet den, det er bare bod. Åh, er det walk-in closet? Kødder du? Wow! Rikingen har jo kjøpt ting allerede. Det er sånn Gucci-poser her. Ja, det glemte jeg å si da. Det er bare 1 av 3 walk-in closet da, i leiligheten. Ha? Den reaksjonen. Faktisk? Ja, det er tre stykk. Er det til kjøkken? Ja! Tjenerne sover her og lager maten der, og så bare sender det ut. Det der er jo til sånn 4 folk. Sånn, en familie kan jo campe i den ene senga. Det rommet her har ikke jeg sett selv engang. Enda et bad. Hvis du kommer hjem, du klarer ikke å holde deg. Altså, det er for langt å gå, ikke sant, til en annen do. Du må bare løpe inn her. Har du egentlig gjort deg en formening om hvor stor du tror denne leiligheten er? For hvis du gjetter feil, det er ikke verre enn å bare hoppe ut i det vannet der og få kullesjokk. 270. Du gjetter så bra. Jeg må isbade. Faktisk? En stor takk til Beleven for at jeg fikk lov til å filme Norges dyreste leilighet. Trykk på denne videoen for å se 100 000 spesialen.